Sånn. Yes. Yes. Selv om Andreas stakka, så vi her. Det det. Nei, du har jo valgt å være veldig åpen og ikke minst ute I alle typer medier og det ene med det andre den siste tiden, Joakim. Så først og fremst så vil jeg kanskje altså, gi litt bakgrunnshistorie for hvorfor du velger å være så åpen. Og som sagt, vi har jo kjent hverandre I lang, lang, lang tid. Og plutselig så det liksom, wow, der Joakim med en, masse ferdige historier og det ene med det andre. Så fortell litt om deg selv og om hvorfor og sånne ting først, kanskje? Altså, sånn fra starten så har jeg alltid liksom fra starten av barneskolen da som dere pratet om I sammen med Kristine jeg har jo ADHD og Tourette-syndrom så jeg jo ikke som alle andre mennesker har slitt fælt med tics og følt at jeg ikke har hengt med helt, jeg har ikke vært som alle andre og det var jo en stor faktor at jeg alltid liksom ble stengt ute ikke fikk vært med på ting og sånn noe som resulterte da I at jeg fikk en veldig dårlig selvtillit, ikke sant? Og utover det så endte det med at når jeg fikk dårlig selvtillit og viste meg svak, så ble jeg også den som ble gjort opp I tillegg, ikke sant? Ja. Så barndommen der har liksom... Den har vært hard, den har vært jævlig hard. Jeg startet jo å trene da første gang på treningsstudiet på Aktivum på Skjelsås. Og da var jeg 13 år, da fikk jeg lov til å starte, fordi jeg fikk jo bare juling på skolen, og jeg ble jo bare mobba. Så da gjorde det et unntak. Og da fant jeg liksom det som passet meg, da. Altså, det var gymmet, det var treninga, det var vekter, det var, jeg følte meg hjemme. Det var voksne folk der. Jeg ble snakket til, jeg ble tatt vare på. Så Jeg var vel mer på gymmet enn på skolen, sånn, altså, dette vet jo ikke mamma og pappa, men... Nå vet han det. ja, de vet det sånn halvveis, men ikke før nylig. Nei. Men, ja. Du hadde liksom utvikling og ble på å si større og sterkere og følte tilhørighet. På treningssenter, og det var folk som tok litt vare på deg av den biten der, og det klart, det føles jo positivt I en sånn situasjon du var I. Altså, det misforstår meg rett, men det viktigste for meg, som jeg kjente på etterpå, det var jo det at når man har gått nå jeg snart 30, så en tredje av et liv da, man har gått så lenge, og ikke liksom aldri vært noen, og alltid blitt satt ut, aldri blitt liksom respektert, aldri... ikke hatt noen venner, eller liksom vært den gutten som alltid ble utsatt I siden, da. Så ga jeg den jævla dårlig selvtillit, og jeg hadde jo ikke noe bra. Så selvfølgelig, når jeg startet å trene, og heldigvis med gode gener fra mamma og pappa, så fikk jeg jo veldig store muskler I løpet av veldig kort tid. Og da ren. Og da ren. Ja, da ren. Altså, jeg startet på treningsstudio I en alder av 13, Og hvis vi titter litt tilbake på den artikkelen I VG, nei Dagblad, beklager, så det et bilde av meg på stranda hvor jeg står I en svart shorts med hendene bakover. Forsidebildet til selve artikkelen hvor jeg står og flekser på gutterne, det 3 måneder på treningsstudio. Ja, ikke sant? Oi! Ja, det gode gener da. Det sånn helt seriøst, med hånda på hjertet. Så... Ja, uten å sitte og skryte, jeg har jævla gode gener. Og det gjorde jo at jeg... lang historie kort, jeg hadde en hendelse på skolen da, som satt veldig spor. Utenfor det at jeg ble mobba og hengt ut og banket på, sånn, så kranglet jeg med han ene populære I klassen, ikke sant? Som dro hette av genseren over huet på meg. Jeg skulle ta igjen, prøve for en gang skyld. Og det gikk jævlig dårlig. Da gikk hele klassen imot meg. Og det resulterte at jeg gikk uten en eneste kompis I hele 6. års underklasse. Og da var det jo det å trene hjemme, fordi jeg hadde arvet et sett med treningshuset I onkelen min. Så når jeg kom tilbake da, I 8. klasse, og det kom inn nye folk fra de andre skolene,
For Bjølsen skole er jo barn og ungdom. Det er jo ikke Lilleborg og Sagen og sånn. Da kom det veldig mange nye folk, og da hadde jo jeg for første gang i livet på en måte jeg ble kjent med folk, ikke sant? Så så ikke de han Joakim som ble mobba og gjort opp han som utestengt, de så han boleren, ikke sant? Mm. Og det var jo et det var jo en måte misforstå meg rett, en positiv ting for meg. Ja, men det er ikke noe vanskelig å forstå det, at det er en opplevelse som en kjempepositiv greie å bli sett på som han svære, skremmende fyren i stedet for han lille pingla som vi kan banke opp. Ikke sant? Og, ikke sant? Og det her baller seg på og bygger seg på, fordi når man har gått så lenge, ikke sant, med den der jævla selvtilliten ned i bånd og ikke føler det som en dritt, og så plutselig så starter man i åttende, og folk ser at, shit, her er det gått et halvt år, han har lagt på seg mye muskelmasse, og jeg har begynt å ta igjen da. Så var ikke det så jævla populært lenger. Når jeg var 1,50 høy i sjette, og så plutselig fikk jeg høyden min i åttende klasse og doblet størrelsen. Ja. Altså, nå har jeg aldri vært en voldelig eller sinnet person, men det å gi en indianerhånd tilbake fra meg var visst ikke like populært som fra en av de andre. Ja. Og selvfølgelig, det gjorde jo at jeg da fikk en typ selvtillit som, altså det var det eneste jeg hadde å holde på, da, for det var det eneste jeg noen gang hadde følt i livet, at jeg ble respektert på. Så, men bare med kort ord, altså, jeg har ikke flytt rundt og banket opp folk eller noe sånt. Det var bare at jeg ble sluttet å banke opp. Mm. Men de sluttet jo ikke å mobbe meg, da. De sluttet jo ikke å mobbe meg for tiksa min ADHD og sånt. Nei. Da ble jeg boleren. Ja. Men jeg ble boleren som et negativt, altså da ble jeg mobba på grunn av at jeg bola, men det var liksom mer bak ryggen og sånt, da. Ja. Og dette førte også selvfølgelig til at lærere kikket på at den store fremgangen da, på kort tid. Så de ringte jo til mamma og pappa og lurte på hva sønnen deres hadde fått til seg og det ene og andre. Veldig forståelig selvfølgelig, ja, med tanke på at jeg er her. Men det var ikke den tiden du takket ja til steroider og startet med det? Nei. Altså, når det kommer til steroider, så ble jeg introdusert for det første gang på første videregående. Da var jeg 15, for jeg ble fylle 16. Da ble jeg introdusert for det. Jeg visste hva det var. Ja. Jeg startet å bruke før i 19. Mm. Grunnen til at jeg ble introdusert for det, det var fordi det var en kompis som hadde søkt litt på nett, og jeg visste jo hva steroider var for noe. Mm. På den tiden når jeg startet på videregående, så visste jeg jo om disse norske kroppsbyggerne vi har i Norge, som er veldig populære og har vært topp gjennom tida, da. Mm. Så jeg visste jo godt hva steroider var, men jeg visste liksom ikke hvordan det funket egentlig, da. Så jeg har jo gått da 3 år med en kunnskap om hva det gjør før den dagen kom hvor jeg ble tilbudt anabole steroider. Mm. Mm. Og da baller det liksom på seg, og så blir man større og sterkere, og man får mer respekt, og man, ja, du har jo konkurrert, og hele den linja der liksom. Så det regnet jo da med føltes og var en veldig positiv periode med en kjempeutvikling av kropp og muskler og NM-titler og det ene med det andre. Så liksom, hvor snudde det på en måte? Hvor du snudde på syken, tenker du på? Ja, altså, det jeg tenker på er at vi sitter her og prater i en podcast for treningsfolk, og veldig mange kjenner jo til, altså, det med å føle den mestringsfølelsen og vinne konkurranser og få utvikling og definisjoner og hele pakka der sånn. Så vi trenger vel kanskje liksom ikke å utdype akkurat den biten så veldig. Jeg er mer interessert i liksom hvor på en måte snur liksom den positive utviklingen man føler til å bli noe negativt, og kanskje andre, nå har jeg ikke peiling på din historie i forhold til andre rusmidler og drugs og den biten der sånn, men kommer det inn i bildet, ikke sant? Sånne ting da, hvor snur det hen liksom? Ok, la oss si det på denne måten da. Vi har kjent hverandre siden 09 eller 10. Dere har vel oppfattet meg på gymmet som regel alltid glad, hyggelig, positiv. Vant jo første konkurranse, første gang vant NM alt sånn. Jeg har alltid vært glad og vært positiv. Men på innsida,
så har det vært et helvete sånn utenom gymmet. Misforstå meg rett, ikke hele tiden, men når det startet, så tok det ikke lange stunder før syken begynte å bli helt jævlig. Var det mens du var på, eller var det de ganger du gikk av da? Dette her skjedde, skal vi se, første knekken jeg fikk, det var jo, skal vi se, jeg startet på Anne Ole Strøyder i 2000, beklager, 2009. Første knekken kom vel et halvt år senere, bare, sånn cirka. Og da hadde det bygget seg opp såpass til at jeg ble så psykisk dårlig og ødelagt i hodet at jeg mistet jobben min. Jeg begynte å isolere meg veldig og sånn. Og det tok liksom et halvt år med litt sånn frem og tilbake før det stabiliserte seg. Jeg vet ikke om det var meg personlig som reagerte på den måten med tanke på at min kropp og sånn, men altså sånn rent generelt folk rundt i miljøet, jeg vet at folk ikke prater om det, hva som skjer opp i hodet, men vi som sitter her og prater, vi kjenner jo til hverandre alle rundt. Og jeg kan jo si at jeg vet jo om X antall folk som har fortalt da samme versjon til meg nå som jeg sitter og sier til dere. Bare at de ikke har gått ut offentlig. Så med tanke på når det smeller og sånn, det veldig variabelt fra person til person, men veldig mye tidligere enn hva folk skal ha det til. Altså det sikkert kanskje flaut eller kleint å innrømme, og det skjønner jeg veldig godt, for jeg tørte ikke å si det selv når det skjedde med meg. Nei. Nei, det er jo en slags sånn nedturinnrømmelse som blir flaut, og jeg tror ikke det er så mange som prater om det, nei. Men var det da når du gikk av, så å si, som du fikk de nedturene, eller var det faktisk mens du brukte? Ja, altså, jeg brukte jo fra jeg startet å bruke, så brukte jeg jo fast i, det var vel en 12-ukers kur og så ukers opphold, og så kjørte jeg egentlig på sånn jevnlig fra det. Så da kom jo den knekken mens jeg var på anabolisk steroider. Ok. Og selv om den knekken kom, så fortsatte jeg jo på det. Da med, søkte jo hjelp, men da var det jo ikke noe sånn støtteapparat som det er i dag. For dette her var jo tidlig i 2010, denne knekken kom først da. Og da fantes jo ikke noe steroideprosjekt, eller steroidelab, eller noe hjelp innenfor dette her med anabolisk steroider. Så jeg ble jo faktisk henvist fra fastlege til Josefinegate DPS. Ingen kunne hjelpe meg, ingen visste om steroider. Så var det opp til Ullevål Ruspoliklinikk, som ikke kunne noe om steroider, men det var det eneste stedet liksom kunne henvise meg, med tanke på avhengighet og syke og sånn. Der fikk jeg jævlig god hjelp av en behandler, og det var vel der jeg liksom lærte meg å på en måte håndtere syken da. Men igjen, når jeg hadde lært meg å håndtere syken, selv om den var der, den var jævlig, og det begynte å gå bedre, så stoppet jeg ikke å bruke anaboliske steroider. Nei, man fortsetter jo med det man er vant til og tror funker, og det er klart, i en sånn situasjon å være, det er såpass stor som også du er og var da, så er man jo sikkert like eller nesten mer redd for å miste hele sitt utseende og muskulatur og den biten som man har liksom hevdet seg til, og spesielt sikkert også når man har såpass mye mobbegreier som du også har opplevd da. Man vil jo ikke gå tilbake til det liksom. Ja, altså jeg mener, med tanke på det her tap av muskelvekst og sånn, når man først har begynt å bruke anaboliske steroider, uavhengig av årsak, så er det liksom et faktum at man vil jo ikke miste den muskelmassen man har fått. Det er det jo ingen som vil. Så i mitt tilfelle da, min historie, så var det jo en dobbelt greie, fordi jeg har jo alltid blitt mobba, jeg har jo alltid blitt utestengt, jeg har jo aldri vært Den populære gutten i, ja, ikke sant?
ikke sant, ikke det hele tatt, og samtidig med mye mobbing og juling og sånn, så liksom, der fikk jeg jo selvtillitboosten av bare treninga. Mm. Så bygde jo det seg opp ekstra med å starte på anabole steroider. Mm. Og ja, det utviklet seg liksom til, man får jo den følelsen da at man er liksom the king, man blir stor, man blir sterk, man blir respektert, så i mitt tilfelle så var det en dobbel forklaring da. Det var både mitt tidligere liv med liksom ja, 15 år, ikke sant, med å ikke føle seg som en dritt, minus fra jeg startet å trene da. Mm. Til at jeg startet på anabole steroider, og da ble det liksom, som det er i disse type miljøene innenfor visse kroppsbygging og fitnesssteder, ikke sant, at er man stor og sterk, eller ser stor og sterk ut, så får man automatisk mer respekt. Ja, ja. Selv om man er større ordbruker, som er et rassøl, en drittsekk, ikke sant, så er det den som er størst og sterkest som får mest oppmerksomhet, og det var jo noe jeg bygde på, for det var jo, jeg hadde jo ikke følt det her før, ikke sant? Nei, du var vel, var ikke du en bit av det der 5% team til Rich Piani og denne gjengen her også? Stemmer. Jeg og Sandra ble sponset av Rich Piana og 5% Nutrition i 2015. Fun fact, vi er de eneste i Norge som har vært sponset, og noen gang kommer til å bli sponset. Ja. Men du kan si, han er jo kjent som en av de mest ekstreme når det kommer til steroider og veksthormoner, og liksom, han er jo død. Ja, det tok jo livet av han. Han er jo død, men, okay. Men ikke sant, det å være en del av et sånt ekstremt team også, gjør vel sikkert også noe med holdninger og sånn, for det er jo litt interessant for alle som sitter og hører på liksom, altså hvordan oppleves det må jeg oppleve som en sånn supercred, som du sier nå også. Jeg er eneste som har vært sponset av det teamet i Norge noen gang, og noen gang ever kommer til å bli det, men jeg regner jo ikke med at du har kanskje de holdningene nå. Nei, altså holdningen min har jo forandret seg fra A til Å på veldig kort tid. Fra jeg innså liksom den jeg sluttet på steroider, og effekten av det til hva jeg driver med i dag, den forebygging. Men ja, tilbake på dette her med Rich Piana. Altså, du kan jo tenke deg, jeg og Sandra, vi holdt jo på et halvt år med promotering for 5%, og fikk beskjed av alle i Gym-Norge at dere driter dere ut, her er det ikke sjans, dere kommer ikke inn, ikke faen, de tar i nordmenn. Så når man søker på 5% Nutrition, så sender man en søknad, så blir man kontaktet, så er det noen messenger og WhatsApp og bla bla bla. Vi fikk beskjed om at det vi gjorde var spam, men det endte opp med var jo at Rich Piana ringte meg og Sandra på FaceTime personlig, og så spurte om vi ville bli den delen av teamet. Okay. Ja. Og selvfølgelig, bare det i seg selv blir ringt opp av personen som man har sett opp til siden han var 12, 13, 14. Mm. Det er jo jævla stort. Ja, ja. Og selvfølgelig det å få lov til å være med på 5% Nutrition, som den gang var det største fitness-teamet, mest populære, hadde flest stander, altså jeg mener køen til Rich Piana på standene, når jeg og Sandra var i Orlando i Florida og Birmingham i UK, altså det var jo en kilometer lang kø. Mm. Så det å liksom få stå og være med på det der da, og være, ja, i tillegg være nordmann, ikke sant, i Amerika. Ja. Det er ikke noe tvil om at du da får en sånn Superman-feeling, det er jo bare å forstå. Selvfølgelig, og det var jo, altså den ville jo kommet, vil jeg tenke, for hvem som helst, med tanke på trening. Alle så jo opp til Rich Piana på hver sin måte. Altså han var jo en superlikende, så god kjernekar, og han var aldri slem eller noe, men folk likte den på forskjellige måter, og det som var så kult, ikke sant? Mm. Og liksom å få være en del av det, å være med han og filme med han og trene med han, og personen liksom sitte i bilen med han og prate på vei til dit vi skulle spise og sånn liksom. Mm. Og folk vet om dette her i Norge, selvfølgelig blir det en boost, ikke sant? Det blir jo, vi er jo de eneste som har gjort det. Men igjen da, samtidig så er det jo heller ikke noe tvil om at det teamet og hans holdninger til alle mulige type droger
Det er vel ingen som har vært mer rett frem og promotert på å si, den biten der enn han. Og nå som du da har opplevd og på en måte snudd livet ditt til å da ikke drive med sånne ting, og du har tatt på å si, følge av og innrømme alle disse feilene og alle disse depresjonene og alt det du da opplever som negativt, så er det klart den opplevelsen du hadde med å være med det teamet er jo selvfølgelig noe du ser tilbake på som en slags sånn, også en sånn positiv opplevelse, som en slags supermann som står der med en kilometer lang kø, og det er ikke vanskelig å forstå det, men nå da, altså hvordan ser du på det nå liksom? Altså hvordan jeg ser på det nå, for å være helt ærlig, rett fra levra, så misforstå meg rett, men jeg angrer på at jeg gjorde det med tanke på hva jeg ser i dag, hva folk går gjennom og har gått gjennom, hva jeg gikk gjennom selv. Men samtidig så er jeg jævla glad for at det skjedde. For hvis jeg ikke hadde opplevd det, så ville jeg aldri sitte her i dag. Men ja, altså holdningen min til det på den tida, liksom med tanke på Rich Piana, som dere sier, han var jo den som gikk offentlig ut med her er steroidekuren min, det er anadrol, 50 milligram om dagen, 150 med trend annen hver dag, vinestrol, det liksom, det var ikke ett preparat, det var alt. Det var absolutt alle. Ja, og det er jo også en ting som, i hvert fall sånn som jeg tenker da, jeg tror mange med meg, er det der ekstreme forbruket av sinnssyke mengder og mange forskjellige typer, ikke sant? At det er på en måte med på å underbygge det verste, da. Ja, helt klart. Altså, jeg mener, nå snakker jeg fra mitt perspektiv som en brukerrepresentant, og ikke som en helseutdannet person. Selvfølgelig. Men jeg kan jo si så mye som at jeg, altså uten å nevne navn da, men meg og bekjente av dere og meg i miljøet, så har jeg faktisk vært en av dem som har brukt de laveste dosene, men fått best resultater. Men jeg kan også si at jeg har vært den som har brukt minst doser og fått verst resultater på bivirkninger. Og bivirkninger mine som var verst, det var jo selvfølgelig syken. Selv om jeg har vært igjennom alt av bivirkninger som kommer til anabole steroider, det har jeg. Men Men då som den här tiden då när du var med 5% och Rich Piana, hvordan var psyken din då? Mådde du dålig på insidan och men du var glad och dritkul utåt? Eller Det var lite det som jag nämnde i stad, ikke sant? Jag har kanske virkat på gym i alla år som jag har varit jävla glad. Och det har jag på utsidan. Men på innsida så har det alltid vært en 50-50-deling. Jeg har aldri følt meg bra nok. Jeg har alltid liksom vært glad på gymmet. Men hjemme, den Joakim deler seg på gymmet, det er gym-Joakim. Den Joakim som sitter hjemme, er det ingen som har sett før i dag. Så tilbake til spørsmålet. Ja, altså psyken min i 2015... Når vi var i Birmingham på stand, så var jo jeg oppegående, jeg pratet og hadde det bra på utsida. Men altså, som sagt, kanalen min går ut på å være helt ærlig, og jeg gidder ikke å legge skjul på noe. Jeg vet ikke hvor mange valium jeg tok i løpet av den helgen, bare for å faktisk kunne stå der og takle og prate med folk. Ja, ikke sant. Og bare det seg selv måtte ty til benzodiazepiner, ikke sant, for å roe nervene. Når du allerede sitter med litt sosialangst, noe jeg gjorde, og ikke føler det bra på innsida, men folk ikke ser det, så blir man jo ekstra nervøs for at, ok, nå er jeg jo utlandet, det er Rich Piana. Ja. Så altså, dessverre, ja, så tydde jeg til å bruke veldig mye valium under den uka. Bare for å faktisk kunne stå der og holde steinmaska og ikke bli knekt av syken. Noe som har skjedd andre ganger i mange andre situasjoner, som for eksempel så enkelt som på gymmet, at jeg bare har fått en knekk, ikke sant? Eller en fest, eller whatever, ikke sant? Så kommer det en knekk, og den knekken kommer sånn.
Og da er man plutselig fra å være tilstedeværende til å ikke være tilstedeværende. Ja. Og det visste jeg kunne skje i, der og da, så... Men, ja, vær så god, Andreas. Da, sånn den perioden der, for jeg regner med at du visste hva de psykiske problemene kommer fra. Du visste at det var på grunn av steroiderna, du skjønte det. Men hadde du da samtidig lyst å egentlig bare slutte med det? Helt ærlig svar, på det første, ja, jeg visste hva bivirkningene var når de kom. Altså når jeg først startet på det, så fikk jeg bare beskjed om de positive. Du får muskler, går rundt med den, mye sexlyst, bla bla bla, men jeg ble jo ikke fortalt om noe av det andre. Så psyken liksom... Hvordan skal jeg forklare det? Gutta, dere kjenner meg. Det er ADHD-en. Jeg har tatt T-tid. Sorry, ta spørsmålet på nytt, for det er 100 tanker i huet. Ja, jeg har jo de meninger på en gang, ikke sant? Ja. Jeg tenker på den tiden der med Rich Piana, og du tok tre Valium bare for å komme deg igjennom helgen. Men sånn innerst inne da, hadde du mest av alt lyst å egentlig bare slutte med alt av steroider og liksom... Bare jeg orker ikke dette mer, eller tenkte du ikke de tankene? De tankene var av og på, sånn hele min periode som kroppsbygger. Men nei, jeg hadde ikke lyst til å slutte. Og selv om jeg hadde hatt de verste bivirkningene psykisk, og mange fysiske, og husk at jeg startet å bruke 0,9, og vi var på stand i 15 og 16. Så jeg hadde jo vært igjennom det helvete. Det er noe år. Ja, og når man sitter og vet det, og ikke sant, jeg fortsatt slenger meg Valium bare for å komme igjennom, så skal jeg ærlig si at nei, jeg hadde ikke lyst til å slutte på anabole steroider. Selv om jeg visste at kompisen min som heter Beep, måtte operere puppene, altså gynekomasti, og jeg måtte jo hjelpe han å skifte B og såre, altså liksom. Jeg visste jo at det kunne skje meg. Men fortsatt, så jeg vil si at bare det å liksom ha den kroppen, og ha den statusen og alt sånn, den trumferer så jævlig mye høyere enn det å kunne se for seg og vite hva som skjer hvis man går av. Så jeg tenker til folk der ute som har lyst til å slutte, men velger å ikke gjøre det. Det vil liksom mer gå over på det som jeg nevnte i mitt tilfelle. Da. Jeg visste jævlig godt hva som kom til å skje, men det å ha store muskler og ha status og alt sånt, det var viktigere. Men igjen så er det ikke før den ordentlige smellen kommer, før man innser det. Ja, men hva er det som skjedde, Joakim? Liksom, altså, hva skjedde, og hva fikk deg til å tenke at dette går ikke lenger? Jeg må slutte med dette her. Det er en hovedgrunn til hvorfor jeg startet når jeg sluttet. Også en god grunn til at jeg ikke fortsatte. Og det var januar-februar 17, så bestemte jeg meg bare sånn helt ut av det blå at... jeg har ikke lyst til å altså konkurrere lenger. Og da tenkte jeg at, ok, nå har det vært mye dritt gjennom livet, og det kan vi sikkert komme tilbake litt på, sånn på senere, bruke andre ting og sånn, for det har jo litt å si. Og jeg har levd et hardt liv, og da kom det til et punkt hvor jeg liksom, jeg begynte å bruke mindre anabole steroider, mindre mengder, og da begynte huet å virke litt mer, ikke sant, etter kortere tid. Og da begynte jeg å innse at, fuck, i løpet av disse årene her så har jeg jo liksom for det første behandlet dama min, forloven min, jævla dårlig på mange tidspunkter. Jeg har jo tenkt bare på meg selv. Alle penger har jo gått i steroider og proteinpulver og sånne ting. Og altså proteiner er jo dyrt i seg selv, og steroider er jo enda dyrere. Så jeg satt faktisk med... dette her kan jeg si, for det var jo en sak i Dagblad. Jeg satt jo hjemme da, i april 17, med anabole steroider til eget bruk. Og da hadde jeg ikke brukt siden januar-februar.
Og jeg var så å si fast bestemt, egentlig helt fast bestemt, på at jeg skal ikke starte. Men det lå der, så selvfølgelig fristet det. Men jeg hadde jo klart å holde meg da et par måneder. Og så kom det jo den dagen hvor politiet hadde razzia Bol og Brun, eller hva det heter for noe. Og da var jo jeg dessverre på lista, så det ble jo et veldig, veldig dramatisk razzia med, som ikke ligner et vanlig type husgjennomsøk da. Så da fant jo de disse anabole steroidene, og jeg innrømte da at ja, jeg har brukt, men jeg slutta for noen måneder siden, så jeg blir med ned på kammeret, jeg tar blodprøve, jeg tar urinprøve, jeg forteller akkurat hva jeg har brukt, og nå skal ikke jeg sitte og virke som professor, men jeg vet jo halveringstid, og hvor lenge dette funker, hvor lenge det sitter og alt sånt, så jeg kunne fortelle konkret hva jeg brukte, når jeg brukte det, og liksom hvor mye som vil sitte igjen da. Så det resulterte i det med, da var at jeg hadde bestemt meg for å slutte. Det lå fortsatt der. Jeg hadde klart meg et par måneder uten. Men det at faktisk politiet kom på en sånn brutal måte og raserte leiligheten, og jeg kan si det så enkelt som at jeg trenger ikke å gå inn på den saken, for den ligger på VG. Det er et Aftenpost, det er bare å søke på navnet mitt og politirassia, så kan folk se hvordan det så ut, og slipper å gå inn på det akkurat her. Ja. Men ja, det var også en stor grunn til at jeg ikke ville ha fortsatt hvis det ikke hadde skjedd, da. Men igjen så kom det jo til det at jeg fikk jo ikke disse denne harde depresjonen før sommeren kom. Så uavhengig om jeg hadde valgt å starte igjen, eller om de ikke hadde vært der, eller om jeg ikke hadde hatt det helt tatt, så hadde denne her knekken kommet. Og så jeg er glad for at den var her, på en måte. Fordi jeg kunne jo ha fortsatt. Ja. Og jeg regner med, jeg skal si ganske sikkert, at den depresjonen jeg fikk, og liksom gå fra å være kjempestor og sterk, og så føle seg til å se ut som en, når man tegner hangman på skolen, ikke sant? Ja. Som ser på en pinne i speilet. Spiller jeg? Ja, mest sannsynlig. Tydelig til å bruke de anabole steroidene som lå hjemme. Ja, det er nok stor sannsynlighet for det da, ja. Men hva gjorde du da når du fikk den knekken der på sommeren? Altså, nå må jeg bare gi meg to sekunder til å tenke om meg. Den, vet du hva, den knekken, den var så psykisk hard og jævlig at jeg har fortrengt mye av det. Men samtidig så husker jeg det så jævlig godt. Og det kom jo til det tidspunktet at altså, jeg sluttet januar-februar, og da kommer sommeren, da har det gått 4-5 måneder, ikke sant? Da er jo alt ute av kroppen, og man har hatt lav testosteronproduksjon ganske lenge og sånn, men når man har hatt, ikke sant, normal testosteronproduksjon skal ligge på mellom 8 og 26 eller 32, ikke sant? Vi som bruker anabole steroider ligger gjerne oppe i kanskje 200, men en prøve på først vil jo ikke måle mer enn 50, alt over 50 er jo hormonpåvist bruk. Så jeg regner med at hvis jeg lå på 300, bare for tall, i februar, så var det synket sakte men sikkert ned til sommeren, til null. Så når jeg traff bånd og den traff null, så fikk jeg en så jævla hard psykisk smell at det startet egentlig bare at når jeg sto opp om morgenen, så var det bare noe gærent. Det ga ikke noe forvarsel, det var liksom ikke noe verre fra dag til dag. Jeg følte meg selvfølgelig litt mindre og mindre for hver dag, men det var det bare at jeg så meg selv i speil og så at fuck, du begynner å bli mindre, er noe kult. Ja, men jeg kunne leve med det, utrolig nok. Men det å våkne opp en morgen og føle at hele verden raser, og faktisk liksom på en måte ikke ha en eneste følelse, men den eneste følelsen man har, selv om man ikke føler at man har en følelse, er bare depresjon. Det ødela meg hele livet mitt. Altså, jeg gikk i 2 år konstant med sosialangst og mange andre psykiske plager.
Og grunnen til at jeg ble litt borte fra treningsstudio i perioder, det var jo fordi at, som jeg sa, Joakim på gymmet var Joakim på gymmet, men det var ikke alltid jeg klarte å skjule den Joakim. Mm. Så det endte opp med at jeg trente andre steder for å prøve å skjule dette, for jeg ville jo ikke vise at, ok, nå har jeg gått anabole steroider, sånn og sånn, så... Ja, men, men med tanke på liksom andre rusmidler da, hvor stor innvirkning mener du, altså nå har jo du fått medisinsk hjelp på disse prosjektene og så videre, hvordan innvirkning har det å velge da å dytte på med andre rusmidler oppå et stort anabol steroidbruk liksom? Nå hørte jeg litt dårlig på siste, hva du sa. Okay. Altså, den sammenhengen og hvilken innvirkning mener du og dine da, medisinske hjelpfolk, hvor stor innvirkning har de sammen? Vil det være en bombe med steroider og andre rusmidler? Jeg tenker på en kombinasjon av... Ja. Ja, ja, altså helt klart. Jeg mener, dessverre så går jo anabole steroider og sentralstimulerende hånd i hånd til slutt, jeg sier ikke alle, jeg drar ikke alle under en kamp, men de fleste der ute har vært borte eller bruker sentralstimulerende sammen med anabole steroider, og det sammen bare alene er jo liksom alle bivirkene av anabole steroider som er fra de mildeste til det mest heavy som hjerteinfarkt og sånn. Mm. Det er jo ganske crazy. Og så skal man dytte på med amfetamin eller kokain, som er jævlig seg selv, og som går på hjertet og, og alt sånt. Og jeg har to scenarier her da. Altså, nå skal ikke jeg nevne noen navn med tanke på at jeg sitter på podd, men jeg har jo mistet fire venner på grunn av bruk av anabole steroider, og to av dem er på grunn av anabole steroider, og da på grunn av sentralstimulerende. Og ja, det kom jo til det punktet med meg også at jeg tydde til dette her. Jeg har ikke misforstått meg rett, jeg har ikke vært den typen som har sittet hjemme og ruset meg kjempemasse. Jeg har ikke vært han som sitter hjemme med den på plata konstant, men ja, det var en veldig, hvordan skal jeg si det med enkle ord? Det å sette en sprøyte i ræva da, med testosteron, det er ganske mye mer heavy gap enn å snorte en linje med kokain. Så når man først bruker anabole steroider, så vil jeg tenke at det er lettere å dra den opp i nesa enn omvendt. For de fleste så er det jo det å stikke en nål, det er jo ganske... Ja, det er jo et stort hopp det selvfølgelig for aller, aller fleste mennesker. Og som du igjen sier, det er jo sikkert lettere å trøkke nesa ned i et eller annet som du bare kan tørre, liksom. Men jeg vet ikke, oppfatninga, sånn som vi snakket litt grann om vår oppfatning og sånn innledningsvis før dere kom på her, og liksom, så er det liksom den der, det går liksom et slags sånn skille til den idrettsutøverbruket, hvor du da er liksom dønn seriøs på alle ting, det er mat, det er trening, det er søvn, det er jobb og familie liksom, til den der bang, så er det kokain og amfetamin og valium og liksom, for meg i hvert fall da, og så virker det liksom som en sånn kjempegap og oppfatter vel at liksom den mer store massen av de som da velger å bruke steroider for å få prestasjoner, er liksom ikke der. Skjønner du hva jeg mener, Joakim? Ja. Altså, jeg... Så hvis jeg forstod spørsmålet riktig, så mener du da at det liksom å bruke anabole steroider, at det ikke... Når man er det på liksom mat, trening, gym, that's it, liksom ikke noe særlig sosialliv og sånn, at det liksom... Det er der av hovedfokus, og at du liksom ikke vil vinkle seg over videre til... Ja, ja, for meg så virker det som om det er liksom en sånn gap til det å gå til den type sentralstimulerende ting i tillegg, da. At det er liksom en stort gap der, det er i hvert fall min oppfattelse av ting, men det er klart, det er som dere sier også, folk sier ikke alt, men det er min oppfattelse, jeg tror jeg er ganske generell oppfattelse også. Det er det som er problemet. At
Altså igjen, jeg har jo vært i miljøet så lenge, så jeg kjenner jo til alle. Bokstavelig talt alle, og vi jo ganske åpne med hverandre, vi som kjenner hverandre. Ja. Så si at meg og 15 andre da, på ett gym i Oslo, som har trent sammen, så ikke det gapet så jævlig stort, altså, å gå over på sentralstimulerende midler. Nei. Det egentlig... misforstå meg rett, det egentlig mer normalt for de mer ekstreme kroppsbyggerne. Noe jeg kanskje, altså jeg vil ikke kalle meg selv for en ekstrem kroppsbygger, for det var jo ikke sånn jeg så meg i mine øyne, men altså ekstrem nok da, til å kunne kalle meg det. Det det folk og fe der ute vet om som ikke sitter inne på gymmet, de vil tro at det et jævlig stort gap å gå over til sentralstimulerende. Men nå dreier jeg ikke alle under en kam, men de nære jeg kjenner, som har vært åpne med meg, og jeg har vært åpne med, der det faktisk så enkelt som at når pre-workouten slutter å funke ordentlig, og amfetaminen gir en bedre og lengre boost enn Jack 3D, eller hvilken som helst pre-workout, så jo det selvfølgelig, misforstå meg rett, en positiv ting når man sitter i den situasjonen. Og når man først liksom bruker anabole steroider, og kanskje ikke har det synet på at det skal ikke gå til helvete, det skjer ikke meg, så det veldig lett å tenke at jeg skal bare ta litt rann, ikke sant? Det jo bare litt amf før trening. Litt cola etter for å føle seg bedre, og sånn og sånn. Men det fører, altså, jeg mener, det å være avhengig av anabole steroider, det veldig sånn typ mørketall, tenker jeg, for det ikke så veldig mange som tenker at man kan bli avhengig, men det kan man faktisk. Og det har jeg merket selv. Men det å bli avhengig av sentralstimulerende, det jo 100 000 ganger lettere å være å bli avhengig av. Altså, jeg kjenner jo til personer som både har brukt steroider og ikke, og som har prøvd sentralstimulerende bare 1, 2, 3 ganger, og gått fra da til å bli avhengig og bruke det den dag i dag. Ja, det ekstremt skremmende, rett og slett. Fra, det Men jeg tenker over fra du da kuttet ut steroider, og du fikk denne skikkelige nedturen da på sommeren. Hvor lenge gikk du sånn før du fikk noen hjelp, og hvordan fikk du hjelp? Hvem kontaktet du, eller hva gjorde du? Jeg kontaktet ingen. Jeg kontaktet jeg, når jeg fikk smellen, så prøvde jeg å gjemme meg så mye psykisk som mulig. Men jeg var jo fortsatt der ute og var med på ting. Og jeg mistet jo ikke, altså jeg hadde jo en bra størrelse en god stund etterpå. Men bare så det jeg har sagt, du har en bra størrelse nå. Altså, der vi enige om å være uenige, og der kommer jeg reksin i bildet, ikke sant? Jeg ser at folk syns det, men når jeg ser meg selv i speilet, så ser jeg ut som... altså, du trenger ikke å si noe direkte navn, men jeg ser ut som en fotballspiller eller en sprinter, ikke sant? For meg så ser jo jeg ut som alle andre på gymmet som nettopp har startet å trene. Selv om jeg ikke gjør det. Ja, du gjør ikke det. Jeg står og ser meg selv i speilet på badet hver jævla fucking kveld, og jeg tenker at fy faen for en dårlig kropp du har. Og så liksom ser jeg Sandra liksom ligger i senga og bare... Ja. Hun vet hva jeg tenker, ikke sant? Ja. Og jeg kan stå og henge meg på dette her, liksom, faen så dårlig du ser ut, liksom. Og så får jeg ekstra dårlig samvittighet, for nå har jeg ikke trent ordentlig mye det siste og sånn, for jeg har prioritert andre ting. Og... Ja, nei, det den megareksi-greia som du sier, og den der helt skjeve skyene, men når du nevner Sandra, bare for å liksom skyte inn det, jeg vil jo si at jeg er imponert over Sandra også, som har vært der og fortsatt der hos deg. Det jo, det må jo være løv. Altså, for å si det med enkle ord, gutta, hadde det ikke vært for Sandra, så hadde ikke jeg... Fakta på det, Steroidwise og andre ting-wise.
Sandra har utrolig god tålmodighet, og hun har opplevd meg på det mitt beste og mitt verste, og uavhengig av hva jeg har gjort som har såret henne eller oppført meg og sånne ting, så selvfølgelig, altså jeg har jo fått kjeft, og jeg har til og med fått flere slag i trynet flere ganger, altså jeg har jo blitt fått flere indiane hendere sånn for å bli satt på plass, som jeg har fortjent. Men altså, er det en dame som skal ha kledd her i verden for å ha holdt ut med en som har brukt anabole steroider veldig lenge, og så gått opp på sentralstimulerende, i tillegg har ADHD, og konstant skal gå rundt og være en pain in the ass med masse energi, og så tror jeg egentlig, ja, der det praise the Lord, altså, jeg tror nesten Sandra kunne vært utdannet helsepersonell i, med tanke på uten utdanning, altså, vi har en litt sånn morsom intern greie her hjemme, da, og det jeg sier at Sandra min verge. Men fra spøk til alvor, det jeg faktisk. Ja. Fordi når jeg har følt meg på det verste, og når jeg har hatt det helt jævlig, så hun den som har vært der. Jeg har ikke tørt å ha kontakt med noen, ikke engang mamma og pappa, ikke sant? Så... Nei, det regner jeg med at du setter rimelig stor pris på og prøver å ta vare på nå hvor du kommer deg litt mer på beina. Selvfølgelig, altså jeg mener i mine øyne da, så uten å gå inn på tema, så har jeg gjort veldig mye dumt i livet. Men det som sårer meg mest, og det som sitter igjen og stikker i hjertet som aldri kommer til å gå ut, det er jo hva jeg har gjort som har effekt av Sandra. Og det sitter jo fortsatt den dag i dag at jeg angrer, og det er ting jeg aldri kommer til å tilgi meg selv for. Og det at jeg sitter og vet det selv, liksom hva jeg har gjort, hvordan jeg har såret meg, og hun fortsatt har holdt ut med meg. Altså, vi har vært sammen i 7 år, 3 måneder og 14 dager før jeg er helt nøyaktig i dag. Jævlig. Jeg mener altså, alle andre, dette er min mening da. Hvilken som helst annen kjæreste der ute i verden hadde dumpet typen sin for lenge siden. Uten tvil. Sandra har beholdt meg, og det er jeg jævlig takknemlig for. Ja. Altså, så kort ord, jeg hadde ikke sittet her i dag. Jeg hadde ikke levd i dag hvis jeg ikke hadde vært for grunn av Sandra. Og det tilbake på det, i hvert fall med tanke på syken min, under den depresjonen, fordi altså, jeg var jo suicidal på et tidspunkt. Og når man ikke tør å ta telefonen til sin egen mor og far ringer, og ikke gå ut døra engang, på det verste, og bare sitte hjemme og sperre seg inn, og til og med ha satt seg på gjesterommet og lukket døra, liksom, man sitter her i sin egen verden, og liksom bare er deppet og føler seg helt jævlig, liksom bare, hvor skal jeg gidde å leve? Det er ikke alle kjærester som hadde greid å takle det, enten at de greier å takle det, eller vil takle det. Nei, hun gjorde det, og altså, hun er... Ja, du trenger ikke å si noe mer egentlig, for det sier nok med handling og ja. Men for å gå tilbake, hvordan du fikk hjelp? Ja. Ja, sorry, altså, jeg må bare si en gang til. Hvis dere stiller meg spørsmål, så er det mulig jeg begynner å snakke om hvilke sokker jeg brukte i år. Ja. Det er sånn hjernen min funker, jeg har ADHD, jeg skal snakke om 100 ting. Hvordan jeg fikk hjelp? Jeg oppsøkte jo ikke noe hjelp. Jeg fikk jo knekken. Og jeg tok den knekken, og jeg gikk jo til fastlegen, og var der og fortalte at jeg hadde det kjipt og sånn, men samtidig så fikk jeg fikk liksom bare tilbud om de samme type reseppelagte midlene som jeg hadde fått da den første knekken kom. Og det var quetiapin, seroquel. Det er samme virkestoff, bare 2 forskjellige produsenter. Det er en, correct me if I'm wrong, et antipsykotisk stoff. For meg så var jo det et apedop. Jeg gikk jo rundt som en zombie. For andre så 20 milligram av det, for andre funker jo helt fint å sove på, men 20 milligram for meg var jo The Walking Dead. Så det å... Faktisk det å være deprimert var, misforstå meg rett, mer satisfying enn å gå rundt som en zombie og være deprimert. Men
Nej, jag gick de två eller ja, nå tre åra då utan att uppsöka någon hjälp då jag slutade, så min hjälp och min medicinering, det var ju egentligen bara de jag hade runt mig. Och då självklart med att jag var lite runt och var med på andra ting, så detta gick ju pullre perioder. Knäcken varte jävligt länge. Komma på benen, greide å gjøre ting, men med selvfølgelig da benzo inn i bildet og sånn. Så ja, jeg søkte ikke noe hjelp. Jeg tok den egentlig selv. En blanding av at jeg ikke klarte å komme til fastlegen, og når jeg først gikk dit, så var jeg så ødelagt at jeg klarte nesten ikke å uttale meg hva som var gærent. Og til fastlegen min da, den fastlegen jeg hadde, da ville jo ikke jeg si at jeg brukte anabole steroider. Så jeg skyldte jo på veldig mye annet, selv om journal fra forrige lege tilsa at jeg hadde brukt og sånn. Så du fikk ingen hjelp til å få opp testosteronnivået, som var på null? Jeg visste jo veldig godt at det finnes testogel og nebido, som man får av legen. Men misforstå meg rett, jeg var for dårlig til å greie å ta kontakt, og samtidig så, når jeg først hadde sluttet på anabole steroider, så ville jeg ikke ha mer anabole steroider, selv om det var kun for å supplementere for den testosteronnivåen som var null, som kanskje kunne gått opp til 2 eller 2,5, eller kanskje bare 6 da, som er minimum, som hadde gjort at jeg følte bra. Det ble på en måte for meg sånn, nei. Så jeg vet ikke helt hvordan jeg skal forklare, det var en mixet følelse. Ja, men det kan man jo forstå at man, når man men, har... Den dag i dag så ville jeg jo si at kunne jeg gå tilbake i tid, så hadde jeg kontaktet legen og gjort det. Mm. Så misforstå meg rett på det. Jeg skulle ønske jeg gjorde det, men dessverre så var det to grunner til at jeg ikke gjorde det. Jeg ville ikke ha mer anabole steroider, og jeg trodde ikke det ville funke, samtidig så jeg var ikke psykisk stand til å faktisk klare å komme meg til legen og prate om det, og se et lys i enden av tunnelen. Men hvor kom hjelpen inn fra, og når, altså, du fikk jo hjelp på et nivå? Ja, altså, tenker du på med behandling? Ja, altså, nå er du jo liksom en del av dette prosjektet, og du har jo fått hjelp i etterkant av all denne tunge tiden hvor du ikke klarer å snakke med legen og ikke ville, ikke sant? Altså, min hjelp på det har jo vært da at når jeg har hatt det på det kjipeste og bygget meg oppover, så har det jo vært det å liksom bare komme seg litt rundt, begynne å prate med folk, ting begynte å gå litt bedre. Men, altså, nå sier jeg dette her fordi det er en podcast, og det er kanskje ikke alle som vet det, men jeg hadde det helt jævlig frem til sommeren, ja, når jeg startet YouTube-kanalen min da, i fjor sommer, så hadde jeg det helt jævlig. Nå må du ta spørsmålet en gang til, for jeg har begynt på smak. Nei, det var mer det, altså du har jo kommet til et nivå hvor du har fått noe hjelp med dine problemer. Hvem var det, når var det, og hva var det? Nei, men det er det han sier, han har jo bygget seg selv opp. Ja, ok, sånn ja. Jeg har ikke fått noe hjelp fra leger. Nei, det var det jeg ville frem til, at du har jobbet med dette selv, ikke sant? Ja. Det startet jo, som jeg sa, med at jeg en dag bare i håp om å hjelpe en sjel der ute med å ikke starte med anabole steroider, startet en YouTube-kanal. Det tok jeg sånn på sparket, og det gikk jo veldig fint. Så min første hjelp i å føle meg bedre, var at jeg kunne hjelpe andre. Når jeg så at jeg kunne hjelpe andre, så følte jeg meg bedre og begynte å bokstavlig talt gå fra å føle meg som ikke en dritt til å føle meg til at jeg kan være til hjelp for noen. Og dette gikk jo veldig bra en stund fremover, og da bygde jeg opp selvtilliten min, men der det startet i bunn og grunn til at jeg bygde opp fra å ha dritt selvtillit til å få en bedre og bedre og bedre og bedre, til at jeg utviklet meg fra
det til der jeg nå, det startet jo da med at jeg ble introdusert av, gjennom en kompis, en som heter Christian René Wold, hvis dere vet om det krimforfatteren. Nei, egentlig. Nei, ikke jeg. Christian René Wold, første boka. Ok. Flotten. Christian René Wold er en person som egentlig med veldig korte ord har levd et liv som meg, bare på en litt annen måte. Han driver noe som heter Skamløst Nettverk. Og det er en organisasjon som baserer seg på dette her at det skal ikke være noe skam i å ha en tilstand eller kondisjon eller noe sånt. Altså, er man alkoholiker eller narkoman eller noe sånt? Og det er jo dessverre i Norge tabu for veldig mange, og det er jo tabugreier å være enten alkis eller narkoman eller avhengig av et eller annet. Så Skamløst Nettverk i seg selv står liksom for det at der kan du komme og få hjelp hvis du føler at du ikke får hjelp med andre. Der er ingenting tabu. Der får du hjelp uansett. Mm. Og da snakket jeg og Christian litt over nett, og jeg kan jo veldig mye om anabole steroider, og jeg har hatt de negative og positive effektene. Og møtte Christian en gang, og altså første gang vi møtte så hverandre i øya, så gikk jo praten som vi hadde kjent hverandre i 10 år. Så da skjønte jeg liksom at okay, her en kar som har vært gjennom samme greiene som meg, jeg føler meg litt forstått. Utviklet seg til at vi begynte å snakke litt om meg og Skamløst Nettverk. Og jo mer og mer vi pratet, så fikk jeg tilbud om å være med i Skamløst Nettverk som foredragsholder innenfor rus, kriminalitet, gjengmiljø og mobbing innenfor ungdom, barn, ungdom, videregående. Så da var jeg med Christian på to sånne foredrag, og da bygde jo selvtilliten seg ganske bra opp under den tida. Men når jeg først så Christian stå på scenen, eller foran depo da, og prate med folka, og fortelle om sitt liv sånn og sånn, så tenkte jeg bare sånn, shit, liksom det han har vært igjennom og hans story. Og det anbefaler jeg dere til å se, det ligger på Skamløst Nettverk, så ligger PowerPointen som heter... heter så mye som den husker jeg ikke helt navnet, men den anbefaler jeg å se. Og den gikk han da gjennom, da kjente jeg meg igjen så jævlig på så mange ting. Og det ga meg da den hjelpen, ikke legehjelpen, men den hjelpen av andre mennesker, som gjorde at jeg da fikk bedre selvfølelse, selvtillit, og endte opp med å holde foredrag for Skamløst Nettverk. Ja, det er jo kjempebra, og nå har vi sittet her i halvannen time, så vi må... Vi må begynne å runde av her nå. Det er så interessant å høre på alt dette. Jeg hadde kunnet sitte og høre på dette i flere timer. Bare for å avslutte, eller den dag i dag, hvordan har du det med deg selv nå, og ikke minst, hvordan er testosteronnivåerne dine idag? Per dags dato så har jeg det kjempebra. Jeg har det, jeg kan si det med så enkle ord at livet mitt startet ikke før jeg startet YouTube-kanalen og fikk selvtillitboost, og da selvfølgelig i september ble jeg diagnosert og fikk medisiner mot ADHD-tourettes, noe som åpnet hodet mitt litt. Så jeg har det kjempebra, som med korte ord. Jeg har det bedre enn noen gang har hatt det, og det er egentlig nå nylig livet mitt har startet. Men det var en ting jeg glemte, med tanke på behandling. Jeg har en gang fått behandling, og det var i fjor. Og det var en langtidseffekt. For mitt testosteronnivå gikk jo fra et eller annet tall og ned til null, og var null ganske lenge, og bygde seg sikkert opp til en liten grad. Men så fikk jeg igjen da, i fjor, sent en gang, en psykisk knekk, og fant ut da at blodprøvene viste at testosteronnivået ble mindre og mindre og mindre og mindre og mindre. Og da var jeg oppegående nok til å skjønne at, ok, nå startet jeg på her, og da brukte jeg en sånn kur med testogel, og det funket veldig bra. Det fikk opp verdiene til der det skulle være. Ok.
Ja, men det ja, det bra. Kjempebra, og det jeg synes det er hva skal jeg si, enda mer interessant og lærerikt og opplysende å snakke med deg på den måten her, mm. enn å bare se bruddstykker på Facebook eller Insta og sånt, for det som er med meg, og med sikkert veldig mange med meg, er sånn at man ser litt, og så tenker man innimellom, men det å ta tiden til å faktisk høre ut folk som da har disse erfaringene som Joakim har, og liksom, det vil jeg nok etter denne session anbefale. Mm. Det er utrolig lærerikt der. Utrolig lærerikt. Ja, altså, hvis jeg kan spytte inn en liten ting på det der, som dere sier, folk liksom, å ta seg tid til å sitte ned og høre på, ja, en ting er hva man ser på Facebook, og hva jeg har liksom skrivet om, at hva som har effekt av meg og livet mitt, men det er jo bare en tekst. Mm, ja. Altså, det er noe helt annet å sitte og prate med meg her nå. Ja. Og bare for å skyte inn det her, og det er ikke meningen å avbryte, men bare skyte inn det, for det henger sammen med den som du har kalt for gym, Joakim. Ikke sant? Den er det jo de aller fleste som driver med fitness og trening og den biten i landet vårt, har jo bare opplevd gym, Joakim, og har bare et inntrykk av Joakim på det, og så kommer det plutselig noe sånn ut i litt sånn media og sånn, og så er det sånn, ja faen er han driver med nå liksom, i stedet for å sette seg ned og faktisk høre på historien. Mm. Det er akkurat det, fordi der kan jo ting bli jævla mistolka, fordi de har bare sett gym, Joakim. Og så ser de et innlegg, artikkel fra en avis. Og da lager jo dem seg sin egen mening ut fra teksten. Og det er jo helt normalt. Det ville jo alle gjort. Mm. Så det å sitte og prate sånn her nå, jeg mener, det er jo sånne ting som må til og skal til og trengs for at folk skal, mener jeg da, få oppleve liksom, sånn som meg, sitte nå og prate om hvordan det var, fysisk og psykisk, med mine egne ord, min egen stemme, alt sånn. For det gjør det mye mer realistisk, og da sitter vi ikke og ser på Joakim på et papir, de sitter og ser på meg prate, og sånne ting. Og det er jo samme liksom som det kommer til, som med foredrag og forebygging og alt sånn. Jeg står i person, og jeg prater, fordi å skrive det på Facebook, det blir kanskje en positiv greie, og han har skjerpet seg litt og sånn, men det blir ikke det samme. Det er overhodet ikke det samme. Det er ikke det, og jeg har jo egentlig alltid hatt den innstillingen å ikke høre så veldig mye på folk som sier noe om noen, og heller bli kjent med folk selv. Det er min person, og dette her gjelder jo å anbefale i sånne tilfeller som det er også. Ta deg litt grann tid til å faktisk bli kjent med personen, og hør på litt, ikke bare lag deg halvsannheter utifra rykter og små Facebook eller sosiale medier skit liksom, det er viktig. Ja. Nei, det er akkurat det, ikke sant? Og så er det jo litt sånn tilbake til det med Joakim Gym, Joakim, ikke sant? Det sånn, den Joakim dere har sett på gym og på Facebook, det er sånn dere har sett meg, men det er jo ikke den jeg har vært hjemme. Nei. Jeg har vært totalt annerledes, men det er det jo ingen som vet, for jeg har jo ikke gått ut med det før nylig. Ja, nei, vi bare takker for at du... Ja, tusen takk for en utrolig interessant prat. Mm. Og takk til deg, Kristine, som sitter der i bakgrunnen et sted. Jo, takk for at jeg fikk lov til å være med. Veldig glad for det, altså. Må se på Joakim på Steroidelab også, med helsesist. Og det intervjuet på 6 minutter er utrolig fint, altså. Ja, jeg så det faktisk i går. Jeg jo. Nært og fint, så det kommer fra mye. Det gjør det. Så tusen hjertelig takk for at dere stilte opp. Hilse Sandra, ikke minst. Og, ja. Hilser tilbake. En finger eller noe borti hjørnet der, så jeg. Der, ja. Nei, men da, det var tusen takk for at vi fikk lov til å være med. Når er det kommet, forresten? Lørdag eller søndag, tenker jeg. Søndag, tenker jeg. Søndag. Åja, nå var søndag. Ja, mulig det kommer nå bli lagt ut i 2 deler, for det er nærmere 2 timer langt det her. Ja, vi kunne jo sitte og prate i 5, ikke sant? Ja, ikke sant? Jeg skjønner den med 2 deler, veldig godt. Men, som jeg og Jon snakket om i sted, at det her er jo et så... Hva skal jeg si, hett tema, og som det er behov for å snakke om. Så det er godt mulig at vi kontakter dere igjen, og at vi kan lage en oppfølging. Bare gjør det. Vi stiller.
Altså, ja, fra nå kan vi jo ta hver versjon, men fra min side da, dette her ble jo en jævlig lang prat, men for meg så har det virket som 5 minutter. Ja, ja, ikke sant, ikke sant. Jeg, den personen jeg er i dag, så ønsker jeg selvfølgelig å hjelpe folk å slutte å bruke anabole steroider, eller å ikke starte. Og det er jo det hele YouTube-kanalen min er basert på. Og Kristine, som har sin jobb, sine oppgaver, liksom setter dette her i gang da, og ikke bare meg som hjelper folk, men hun som hjelper folk å få satt i gang med legehjelp og informasjon og alt sånt. Fra min side så selvfølgelig, jeg kan stille opp når som helst om det skulle vært behov for det. Mm. Prate gjerne rundt det vi har pratet om, eller nærmere ned, akkurat på dette temaet med tanke på det med hjelp og alt sånt, hvis du skulle tette videre på den. Og, bare å ta kontakt i hvert fall. Og neste gang kan det hende vi er over denne forferdelige perioden vi er inne i, og kan møtes face to face. Ja, det hadde vært bra. Ja. Tusen takk til dere. I like måte, god påske. Takk i like måte. Ha det. Ha det. Ha det bra. Ja, det blir en lang prat. Det litt sånn, wow. Ja, men utrolig interessant, og det... Jag måste säga att jag blev väldigt positivt inställd till hurdan de gör ting, hurdan de lägger upp ting. Det är inte det här att man kanske blir satt i bås och egentligen inte får någon hjälp. Nej, alltså jag måste säga att jag har lärt ganska mycket ut av det bägge to berättar och inte minst den där grejen som vi snackade om i starten att vi önskar ha liksom ett nyanserat blikk på dette her, og det virker det da absolutt som det er. Absolutt. Og det er ikke enspora mot en gruppe mennesker, det er ikke liksom, det her gjelder liksom alle nivåer og så videre, og det er utrolig positivt overrasket. Ja. Så, og det jeg nevnte også med Joakim, altså, man har liksom kjent hverandre over en mange år, men man har jo ikke kjent personen. Allikevel ikke kjent i det hele tatt. Og Joakim da, som en sånn figur, svær, muskuløs, fulltatovert, ikke sant? Altså, for meg og for deg så kjenner vi jo kanskje litt bedre når vi snakker med dem innimellom, men allikevel så er det den figuren vi har snakket med. Mm. Og det å da liksom bli kjent med personen og få liksom litt mer... innblikk på hva slags, ja. Det er utrolig interessant og lærerikt. Det er det. Og ta bort kanskje litt av den der nei, det er bare sånne dopur som får problemer, liksom. Og det han sier liksom at det er en lett vei til å hive seg på amfetamin og kokain når ikke pre-worken virker, liksom. Det er jo her, liksom. Ja, det er fucking skremmende. Så, og der ser man liksom ja, som hvis man står der da, som en sånn ung eller voksen, og liksom tenker at, ja, men han og hun og han, alt virker jo bare helt supert, jeg vil jo være sånn liksom, så ligger det liksom veldig ofte bak dype, møkka ting. Liksom. Som man aldri ser. Ser du ikke? Nei. Så tenk deg ganske mange ganger om før du velger å gå den veien. Mm. Selv om det kan gå bra. Det kan gå bra, men det kan også gå rett til helvete. Det kan det. Så jeg tror og håper at det er noen lærerik episode dette her. Ja, jeg har lært i hvert fall en del. Ja, og at man liksom kan liksom få i gang. Jeg tar gjerne en debatt med flere på sånne ting, for det er jo et tema som burde snakkes om. Absolutt. Vi skal snakke om sånt rett fra lebra. Vi både dette og bare positive happy ting også, men alle aspekter av dette her. Men nå har vi sittet i 2 timer, og jeg må gå på do. Ja, og jeg må ut og jobbe. Ja, ikke sant. Takk for i dag, Jon. Takk for det, Andreas. Kjempebra.